Er du klar for det her? Jeg er klar. Det blir veldig, veldig intenst. Jeg elsker intenst. Det noen karer der inne som sier at de det beste lasertag-teamet i dette bryllupet? Nei, det kan vi ikke ha noe av. Sean Bean? Hugh Jackman? Audun? Det må bli det beste utrykningslaget noensinne. Vi skal feste med en fyr, helt til han kjøper et abonnement. Jeg trenger at Kasper har det gøy. Det går fint, vi må bare finne på noe gøy. Paintball? Paintball. Vi skal spille paintball. Jeg tror jeg skjøt noen. Er han dab, eller? Han puster jo. Paintball på gullelapp paintball? Nei! Hva det? Det var jo, var det? Det var skrevet jo med. Ikke om det akkurat det som skjedde. Jeg kan ikke si selv om dere fisker. Å kjenne på at vi sitter i en politibil og skal skyte aliens med laserpistoler. Bilbeltet på! Ok, laserpistolene dreper aliens. This is it, yo. This is it, yo.